Velkommen! I denne videoen får du høre dialoger fra skolelivet. En enkel måte å bli mer kjent med norsk på. La oss begynne. Å lære norsk uten frykt. Hei, hvordan går det med norsken din for tiden? Hei, hvordan går det med norsken din for tiden? Hei, det går ganske bra, men jeg føler at jeg står litt fast. Hei, det går ganske bra, men jeg føler at jeg står litt fast. Det er helt normalt på dette nivået. Hva syns du er mest utfordrende? Det er helt normalt på dette nivået. Hva syns du er mest utfordrende? Jeg sliter mest med å snakke flytende og finne de riktige ordene. Jeg sliter mest med å snakke flytende og finne de riktige ordene. Skjønner. Når du sier at du sliter, mener du at du mangler ordforråd, eller at du blir usikker når du snakker? Skjønner. Når du sier at du sliter, mener du at du mangler ordforråd, eller at du blir usikker når du snakker? Litt begge deler, egentlig. Jeg vet hva jeg vil si, men det tar tid å formulere meg. Litt begge deler, egentlig. Jeg vet hva jeg vil si, men det tar tid å formulere meg. Det er et godt tegn, faktisk. Det betyr at du allerede tenker på norsk. Det er et godt tegn, faktisk. Det betyr at du allerede tenker på norsk. Har du prøvd å snakke mer uten å oversette fra morsmålet ditt? Har du prøvd å snakke mer uten å oversette fra morsmålet ditt? Ikke alltid. Jeg oversetter ofte i hodet først. Ikke alltid. Jeg oversetter ofte i hodet først. Jeg anbefaler at du prøver å unngå det. Jeg anbefaler at du prøver å unngå det. Det kan hjelpe å tenke direkte på norsk, selv om det føles vanskelig i starten. Det kan hjelpe å tenke direkte på norsk, selv om det føles vanskelig i starten. Det gir mening. Jeg skal prøve det. Det gir mening. Jeg skal prøve det. Bra! Hva med lytting? Ser du på norske programmer eller hører på podcaster? Bra! Hva med lytting? Ser du på norske programmer eller hører på podcaster? Ja, jeg ser på noen serier, men jeg forstår ikke alt. Ja, jeg ser på noen serier, men jeg forstår ikke alt. Det er helt greit. Du trenger ikke forstå hvert eneste ord. Det er helt greit. Du trenger ikke forstå hvert eneste ord. Prøv å få med deg hovedpoenget. Prøv å få med deg hovedpoenget. Ok, så jeg bør fokusere mer på helheten? Ok, så jeg bør fokusere mer på helheten? Nettopp. Og hvis du hører et nytt ord flere ganger, kan du skrive det ned og slå det opp senere. Nettopp. Og hvis du hører et nytt ord flere ganger, kan du skrive det ned og slå det opp senere. Det høres ut som en god strategi. Det høres ut som en god strategi. Hvordan øver du på grammatikk? Hvordan øver du på grammatikk? Jeg gjør oppgaver, men jeg blir ofte forvirret av verbtider. Jeg gjør oppgaver, men jeg blir ofte forvirret av verbtider. Ja, verbtider kan være tricky. Ja, verbtider kan være tricky. Et tips er å lage egne setninger og bruke dem i samtaler. Et tips er å lage egne setninger og bruke dem i samtaler. Så ikke bare pugge regler, men bruke dem aktivt? Så ikke bare pugge regler, men bruke dem aktivt? Akkurat. Øvelse gjør mester. Akkurat. Øvelse gjør mester. Jo mer du bruker språket, desto tryggere blir du. Jo mer du bruker språket, desto tryggere blir du. Det gir meg litt mer motivasjon. Det gir meg litt mer motivasjon. Bra å høre. Husk også at det er lov å gjøre feil. Bra å høre. Husk også at det er lov å gjøre feil. Det er en del av læringsprosessen. Det er en del av læringsprosessen. Det er godt å bli minnet på det. Jeg er ofte redd for å gjøre feil. Det er godt å bli minnet på det. Jeg er ofte redd for å gjøre feil. Det skjønner jeg, men feil hjelper deg faktisk å lære raskere. Det skjønner jeg, men feil hjelper deg faktisk å lære raskere. Jeg skal prøve å være mindre redd og bare snakke mer. Jeg skal prøve å være mindre redd og bare snakke mer. Flott innstilling. Har du noen konkrete mål for norsken din? Flott innstilling. Har du noen konkrete mål for norsken din? Jeg vil kunne ha en naturlig samtale uten å stoppe så mye.
Jeg vil kunne ha en naturlig samtale uten å stoppe så mye. Det er et realistisk mål. Hvis du øver jevnlig, kommer du dit. Det er et realistisk mål. Hvis du øver jevnlig, kommer du dit. Takk, det føles mer oppnåelig nå. Takk, det føles mer oppnåelig nå. Bare hyggelig. Vi kan også jobbe mer med muntlige øvelser i timene fremover. Bare hyggelig. Vi kan også jobbe mer med muntlige øvelser i timene fremover. Det hadde vært veldig nyttig. Det hadde vært veldig nyttig. Supert. Da fortsetter vi derfra neste gang. Supert. Da fortsetter vi derfra neste gang. Gleder meg til det. Gleder meg til det. Ny elev i klassen. Har du lagt merke til den nye eleven i klassen i dag? Har du lagt merke til den nye eleven i klassen i dag? Ja, jeg så ham. Han virket litt stille, syns jeg. Ja, jeg så ham. Han virket litt stille, syns jeg. Enig. Jeg tror det er litt vanskelig å være ny midt i skoleåret. Enig. Jeg tror det er litt vanskelig å være ny midt i skoleåret. Absolutt. Det tar tid å bli kjent med folk og miljøet. Absolutt. Det tar tid å bli kjent med folk og miljøet. Vet du hvor han kommer fra? Vet du hvor han kommer fra? Jeg tror læreren sa at han nettopp har flyttet hit. Jeg tror læreren sa at han nettopp har flyttet hit. Det forklarer litt. Jeg hadde sikkert vært like nervøs selv. Det forklarer litt. Jeg hadde sikkert vært like nervøs selv. Samme her. Det er ikke så lett å ta kontakt med nye folk. Samme her. Det er ikke så lett å ta kontakt med nye folk. Kanskje vi burde prøve å inkludere ham litt? Kanskje vi burde prøve å inkludere ham litt? Ja, det hadde vært en god idé. Ja, det hadde vært en god idé. Vi kan starte med noe enkelt, som å si hei eller spørre om han vil sitte sammen med oss. Vi kan starte med noe enkelt, som å si hei eller spørre om han vil sitte sammen med oss. Eller invitere ham med i kantina i morgen? Eller invitere ham med i kantina i morgen? Godt forslag. Det er lettere å bli kjent utenfor timen. Godt forslag. Det er lettere å bli kjent utenfor timen. Enig. Da blir det mer avslappet også. Enig. Da blir det mer avslappet også. Jeg la merke til at han satt alene i friminuttet. Jeg la merke til at han satt alene i friminuttet. Ja, det så jeg også. Litt synd, egentlig. Ja, det så jeg også. Litt synd, egentlig. Vi kan gjøre noe med det. Det krever ikke så mye. Vi kan gjøre noe med det. Det krever ikke så mye. Nei, bare litt initiativ. Nei, bare litt initiativ. Hva om vi snakker med ham i morgen? Hva om vi snakker med ham i morgen? Ja, la oss gjøre det. Ja, la oss gjøre det. Vi kan spørre hva han liker å gjøre på fritiden. Vi kan spørre hva han liker å gjøre på fritiden. Eller hvilke fag han synes er interessante. Eller hvilke fag han synes er interessante. Det er en bra start. Da blir samtalen mer naturlig. Det er en bra start. Da blir samtalen mer naturlig. Nettopp. Nettopp. Ok, da gjør vi det i morgen. Ok, da gjør vi det i morgen. Avtale. Kanskje han blir en del av gjengen etter hvert. Avtale. Kanskje han blir en del av gjengen etter hvert. Det hadde vært hyggelig. Det hadde vært hyggelig. Ja, vi snakkes i morgen. Ja, vi snakkes i morgen. Forstå russetiden. Hei, jeg må spørre deg om noe. Hva er egentlig russetiden? Hei, jeg må spørre deg om noe. Hva er egentlig russetiden? Ha, ja, det kan virke litt rart hvis man ikke kjenner til det. Ha, ja, det kan virke litt rart hvis man ikke kjenner til det. Ja, jeg ser folk i røde klær overalt. Hva skjer egentlig? Ja, jeg ser folk i røde klær overalt. Hva skjer egentlig?
Det er avgangselever på videregående. De feirer at de snart er ferdige med skolen. Det er avgangselever på videregående. De feirer at de snart er ferdige med skolen. Så det er en slags feiring? Så det er en slags feiring? Ja, men det er også en tradisjon. Ja, men det er også en tradisjon. Det varer vanligvis fra slutten av april til 17. mai. Det varer vanligvis fra slutten av april til 17. mai. Ok, men hvorfor går de i de samme klærne hele tiden? Ok, men hvorfor går de i de samme klærne hele tiden? Det er russedress. De bruker den nesten hver dag i perioden. Det er russedress. De bruker den nesten hver dag i perioden. Jeg skjønner. Og hva gjør de egentlig? Jeg skjønner. Og hva gjør de egentlig? De fester mye, er ute om natta og gjør forskjellige aktiviteter. De fester mye, er ute om natta og gjør forskjellige aktiviteter. Jeg har hørt om noe som heter knuter. Jeg har hørt om noe som heter knuter. Ja, det er små utfordringer eller oppgaver de gjør for moro skyld. Ja, det er små utfordringer eller oppgaver de gjør for moro skyld. Som hva da? Som hva da? Alt mulig. Noen er morsomme, noen er litt flaue. Alt mulig. Noen er morsomme, noen er litt flaue. Haha, det høres litt spredt ut. Haha, det høres litt spredt ut. Ja, det kan det være, men mange syns det er en opplevelse for livet. Ja, det kan det være, men mange syns det er en opplevelse for livet. Påvirker det ikke skolen? Påvirker det ikke skolen? Jo, litt. Mange blir slitne, og det kan gå utover karakterene. Jo, litt. Mange blir slitne, og det kan gå utover karakterene. Jeg kan tenke meg det. Sover de i det hele tatt? Jeg kan tenke meg det. Sover de i det hele tatt? Ikke alltid, for å si det sånn. Ikke alltid, for å si det sånn. Ok, og hva skjer på 17. mai? Ok, og hva skjer på 17. mai? Da avsluttes russetiden. De feirer nasjonaldagen, og det er på en måte siste dag. Da avsluttes russetiden. De feirer nasjonaldagen, og det er på en måte siste dag. Nå gir det mye mer mening. Nå gir det mye mer mening. Bra! Det virker kaotisk, men det er bare en tradisjon. Bra! Det virker kaotisk, men det er bare en tradisjon. Kanskje jeg også gjør det en dag? Kanskje jeg også gjør det en dag? Haha, hvem vet? Haha, hvem vet? På vei hjem fra skolen? Endelig ferdig for i dag. Den siste tima føltes utrolig lang. Endelig ferdig for i dag. Den siste tima føltes utrolig lang. Enig, jeg klarte nesten ikke å konsentrere meg på slutten. Enig, jeg klarte nesten ikke å konsentrere meg på slutten. Hva syntes du om matteprøven? Hva syntes du om matteprøven? Ærlig talt, den var vanskeligere enn jeg forventet. Ærlig talt, den var vanskeligere enn jeg forventet. Samme her, jeg satt fast på den siste oppgava. Samme her, jeg satt fast på den siste oppgava. Ja, det med ligningene, jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle gå frem. Ja, det med ligningene, jeg visste ikke helt hvordan jeg skulle gå frem. Akkurat, jeg prøvde flere ganger, men fikk det ikke til. Akkurat, jeg prøvde flere ganger, men fikk det ikke til. Jeg håper i hvert fall at jeg består. Jeg håper i hvert fall at jeg består. Det gjør du sikkert. Du pleier jo å få gode karakterer. Det gjør du sikkert. Du pleier jo å få gode karakterer. Takk, men jeg er ikke så sikker denne gangen. Takk, men jeg er ikke så sikker denne gangen. Hva skal du gjøre etter skolen i dag? Hva skal du gjøre etter skolen i dag? Jeg må egentlig gjøre lekser, men jeg har ikke så mye motivasjon.
Jeg må egentlig gjøre lekser, men jeg har ikke så mye motivasjon. Haha, kjenner følelsen. Jeg utsetter alltid leksene til siste liten. Haha, kjenner følelsen. Jeg utsetter alltid leksene til siste liten. Det er ikke så lurt, men det skjer med meg også. Det er ikke så lurt, men det skjer med meg også. Kanskje vi kan gjøre lekser sammen en dag? Kanskje vi kan gjøre lekser sammen en dag? Det hadde faktisk vært en god idé. Da får vi mer gjort. Det hadde faktisk vært en god idé. Da får vi mer gjort. Ja, og vi kan hjelpe hverandre hvis vi står fast. Ja, og vi kan hjelpe hverandre hvis vi står fast. Nettopp. 2 hoder tenker bedre enn ett. Nettopp. 2 hoder tenker bedre enn ett. Forresten, skal du på den festen i helgen? Forresten, skal du på den festen i helgen? Jeg vet ikke ennå. Jeg må spørre foreldrene mine først. Jeg vet ikke ennå. Jeg må spørre foreldrene mine først. Skjønner. Jeg tror jeg skal dra, hvis jeg får tid. Skjønner. Jeg tror jeg skal dra, hvis jeg får tid. Det hadde vært gøy. Vi kan dra sammen. Det hadde vært gøy. Vi kan dra sammen. Ja, la oss gjøre det. Bare si ifra når du vet. Ja, la oss gjøre det. Bare si ifra når du vet. Det skal jeg gjøre. Det skal jeg gjøre. Ok, jeg må ta bussen her. Vi snakkes? Ok, jeg må ta bussen her. Vi snakkes? Greit, ha det bra. Vi sies i morgen. Greit, ha det bra. Vi sies i morgen. Ha det. Ha det. Sosiale medier og sammenligning. Bruker du mye tid på sosiale medier for tiden? Bruker du mye tid på sosiale medier for tiden? Alt for mye egentlig, jeg scroller nesten uten å tenke over det. Alt for mye egentlig, jeg scroller nesten uten å tenke over det. Samme her, det er lett å bli sittende lenge. Samme her, det er lett å bli sittende lenge. Ja, og etterpå føler jeg meg ikke alltid så bra. Ja, og etterpå føler jeg meg ikke alltid så bra. Hvordan da? Hvordan da? Jeg begynner å sammenligne meg med andre, alle virker så vellykkede. Jeg begynner å sammenligne meg med andre, alle virker så vellykkede. Jeg skjønner hva du mener. Det ser ut som alle har perfekte liv. Jeg skjønner hva du mener. Det ser ut som alle har perfekte liv. Nettopp, fine bilder, gode karakterer, trening, venner, alt på en gang. Nettopp, fine bilder, gode karakterer, trening, venner, alt på en gang. Men vi vet jo egentlig at det ikke er hele sannheten. Men vi vet jo egentlig at det ikke er hele sannheten. Ja, det er sant. Folk legger jo bare ut det beste. Ja, det er sant. Folk legger jo bare ut det beste. Akkurat. Ingen poster når de har en dårlig dag. Akkurat. Ingen poster når de har en dårlig dag. Likevel er det lett å glemme det når man scroller. Likevel er det lett å glemme det når man scroller. Har du prøvd å ta en pause fra sosiale medier? Har du prøvd å ta en pause fra sosiale medier? Litt, men det er vanskelig. Jeg føler at jeg går glipp av noe. Litt, men det er vanskelig. Jeg føler at jeg går glipp av noe. Den følelsen er ganske vanlig, men kanskje det er verdt det likevel? Den følelsen er ganske vanlig, men kanskje det er verdt det likevel? Kanskje. Jeg merker at jeg blir mer rolig når jeg ikke er så mye på telefonen. Kanskje. Jeg merker at jeg blir mer rolig når jeg ikke er så mye på telefonen. Det er et godt tegn. Kanskje du kan sette noen grenser? Det er et godt tegn. Kanskje du kan sette noen grenser? Ja, som å ikke bruke mobilen før jeg legger meg. Ja, som å ikke bruke mobilen før jeg legger meg. For eksempel, eller begrense hvor mye tid du bruker hver dag. For eksempel, eller begrense hvor mye tid du bruker hver dag. Det høres fornuftig ut. Det høres fornuftig ut. Jeg prøver også å minne meg selv på at det jeg ser ikke er hele bildet. Jeg prøver også å minne meg selv på at det jeg ser ikke er hele bildet. Det er viktig, ellers blir det fort urealistiske forventninger. Det er viktig,
ellers blir det fort urealistiske forventninger. Har du lagt merke til hvordan det påvirker selvfølelsen din? Har du lagt merke til hvordan det påvirker selvfølelsen din? Ja, noen ganger føler jeg meg ikke bra nok. Ja, noen ganger føler jeg meg ikke bra nok. Det er akkurat derfor det er viktig å være bevisst på det. Det er akkurat derfor det er viktig å være bevisst på det. Enig. Vi må ikke la sosiale medier styre hvordan vi ser på oss selv. Enig. Vi må ikke la sosiale medier styre hvordan vi ser på oss selv. Helt riktig. Det er lett å bli påvirket uten å merke det. Helt riktig. Det er lett å bli påvirket uten å merke det. Jeg tror jeg skal prøve å bruke det litt mindre fremover. Jeg tror jeg skal prøve å bruke det litt mindre fremover. Det høres ut som en god plan. Det høres ut som en god plan. Ja, det er på tide å ta litt kontroll. Ja, det er på tide å ta litt kontroll. Enig. Vi snakkes senere. Enig. Vi snakkes senere. Vi snakkes. Vi snakkes. Russetid og skole. Jeg må ta opp noe med dere. Jeg må ta opp noe med dere. Hvordan går det egentlig med skolearbeidet nå i russetiden? Hvordan går det egentlig med skolearbeidet nå i russetiden? Ærlig talt, det er litt vanskelig å holde fokus for tiden. Ærlig talt, det er litt vanskelig å holde fokus for tiden. Det merker jeg også. Flere virker slitne i timene. Det merker jeg også. Flere virker slitne i timene. Ja, mange er ute sent nesten hver kveld. Ja, mange er ute sent nesten hver kveld. Jeg forstår at dere vil ha det gøy, men dere må også tenke på eksamen. Jeg forstår at dere vil ha det gøy, men dere må også tenke på eksamen. Det er det som er problemet. Det er vanskelig å balansere begge deler. Det er det som er problemet. Det er vanskelig å balansere begge deler. Har dere en plan for hvordan dere skal jobbe med fagene fremover? Har dere en plan for hvordan dere skal jobbe med fagene fremover? Ikke en konkret plan, nei. Vi tar det litt som det kommer. Ikke en konkret plan, nei. Vi tar det litt som det kommer. Det er risikabelt. Dere kan fort havne bakpå. Det er risikabelt. Dere kan fort havne bakpå. Ja, jeg merker allerede at jeg ligger litt etter. Ja, jeg merker allerede at jeg ligger litt etter. Mitt råd er enkelt. Prioriter det viktigste og sett av faste tider til skolearbeid. Mitt råd er enkelt. Prioriter det viktigste og sett av faste tider til skolearbeid. Så vi bør lage en slags struktur? Så vi bør lage en slags struktur? Nettopp. Dere trenger ikke droppe russetiden, men dere må være bevisste. Nettopp. Dere trenger ikke droppe russetiden, men dere må være bevisste. Det gir mening. Kanskje ikke være ute hver kveld? Det gir mening. Kanskje ikke være ute hver kveld? Det hadde vært en god start. Søvn er også viktig. Det hadde vært en god start. Søvn er også viktig. Ja, jeg har nesten ikke sovet denne uka. Ja, jeg har nesten ikke sovet denne uka. Det påvirker både konsentrasjon og resultater. Det påvirker både konsentrasjon og resultater. Jeg merker det allerede i timene. Jeg merker det allerede i timene. Hvis dere trenger hjelp eller ekstra oppfølging, må dere si ifra. Hvis dere trenger hjelp eller ekstra oppfølging, må dere si ifra. Det er bra å vite. Det er bra å vite. Målet er at dere både skal fullføre skolen og ha en god opplevelse. Målet er at dere både skal fullføre skolen og ha en god opplevelse. Ja, vi vil jo ikke ødelegge karakterene våre. Ja, vi vil jo ikke ødelegge karakterene våre. Da må dere ta noen bevisste valg fremover. Da må dere ta noen bevisste valg fremover. Skjønner. Jeg skal prøve å få litt mer kontroll. Skjønner. Jeg skal prøve å få litt mer kontroll. Bra. Det er ikke for sent å snu det. Bra. Det er ikke for sent å snu det. Takk. Det hjelper faktisk å høre. Takk. Det hjelper faktisk å høre. Planlegge russetiden. Har du begynt å planlegge russetiden ennå? Har du begynt å planlegge russetiden ennå? Litt, men jeg føler vi er litt sent ute. Hva med deg? Litt, men jeg føler vi er litt sent ute. Hva med deg? Samme er, vi har snakket om det, men ikke bestemt noe konkret. Samme er, vi har snakket om det, men ikke bestemt noe konkret. Har dere tenkt på russebuss, eller bare være vanlig russ? Har dere tenkt på russebuss, eller bare være vanlig russ?
Vi vurderer buss, men det er ganske dyrt. Vi vurderer buss, men det er ganske dyrt. Ja, det koster mye. Vi har bestemt oss for å droppe buss og heller spare penger. Ja, det koster mye. Vi har bestemt oss for å droppe buss og heller spare penger. Det er kanskje smartere. Hva bruker dere penger på da? Det er kanskje smartere. Hva bruker dere penger på da? Russedress, litt arrangementer og kanskje noen turer. Russedress, litt arrangementer og kanskje noen turer. Har dere valgt farge på dressen? Har dere valgt farge på dressen? Ja, vi går for rød. Hva med dere? Ja, vi går for rød. Hva med dere? Samme her, det er jo det vanligste. Samme her, det er jo det vanligste. Har dere tenkt på navn eller gruppe? Har dere tenkt på navn eller gruppe? Ikke helt ennå, vi må finne noe kreativt. Ikke helt ennå, vi må finne noe kreativt. Ja, det er alltid vanskelig å bli enige. Ja, det er alltid vanskelig å bli enige. Hva med knuter, har du sett noen av dem? Hva med knuter, har du sett noen av dem? Ja, noen virker morsomme, men andre er litt for ekstreme. Ja, noen virker morsomme, men andre er litt for ekstreme. Enig, jeg vil ha det gøy, men ikke gjøre noe jeg kommer til å angre på. Enig, jeg vil ha det gøy, men ikke gjøre noe jeg kommer til å angre på. Samme her, man må sette noen grenser. Samme her, man må sette noen grenser. Hvordan skal du kombinere dette med skole? Hvordan skal du kombinere dette med skole? Det er det jeg er litt bekymret for. Jeg vil ikke at karakterene mine skal gå ned. Det er det jeg er litt bekymret for. Jeg vil ikke at karakterene mine skal gå ned. Ja, vi må finne en balanse, kanskje ikke være ute hver kveld. Ja, vi må finne en balanse, kanskje ikke være ute hver kveld. God idé, men det er lettere sagt enn gjort. God idé, men det er lettere sagt enn gjort. Haha, sant. Har dere planlagt noe spesielt for starten? Haha, sant. Har dere planlagt noe spesielt for starten? Ikke ennå, men vi vil gjøre noe sammen som gruppe. Ikke ennå, men vi vil gjøre noe sammen som gruppe. Det høres bra ut. Det viktigste er jo å ha det gøy sammen. Det høres bra ut. Det viktigste er jo å ha det gøy sammen. Enig. Enig. Ok, vi må begynne å bestemme ting snart. Ok, vi må begynne å bestemme ting snart. Ja, ellers blir det bare stress til slutt. Ja, ellers blir det bare stress til slutt. La oss ta det opp igjen i morgen og lage en konkret plan. La oss ta det opp igjen i morgen og lage en konkret plan. Avtale. Avtale. Lærer de ikke liker. Hva synes du om den nye læreren i matte? Hva synes du om den nye læreren i matte? Helt ærlig, jeg sliter litt med å følge med i timene. Helt ærlig, jeg sliter litt med å følge med i timene. Samme her, jeg føler ikke at hun forklarer ting tydelig nok. Samme her, jeg føler ikke at hun forklarer ting tydelig nok. Ja, hun går veldig fort gjennom stoffet. Jeg rekker ikke å henge med. Ja, hun går veldig fort gjennom stoffet. Jeg rekker ikke å henge med. Akkurat, og hvis man ikke forstår noe, er det vanskelig å ta igjen senere. Akkurat, og hvis man ikke forstår noe, er det vanskelig å ta igjen senere. Jeg har prøvd å stille spørsmål, men jeg føler ikke alltid at jeg får gode svar. Jeg har prøvd å stille spørsmål, men jeg føler ikke alltid at jeg får gode svar. Det er frustrerende. Man mister litt motivasjonen også. Det er frustrerende. Man mister litt motivasjonen også. Enig. Jeg pleide å like matta, men nå er jeg mer usikker. Enig. Jeg pleide å like matta, men nå er jeg mer usikker. Tror du det bare er oss, eller føler flere det samme? Tror du det bare er oss, eller føler flere det samme? Jeg tror flere syns det. Jeg har hørt andre klage også. Jeg tror flere syns det. Jeg har hørt andre klage også. Kanskje vi burde gjøre noe med det? Kanskje vi burde gjøre noe med det? Hva tenker vi på? Hva tenker vi på? Kanskje snakke med læreren etter timen og forklare hvordan vi opplever det?
Kanskje snakke med læreren etter timen og forklare hvordan vi opplever det? Det kan funke hvis vi sier det på en respektfull måte. Det kan funke hvis vi sier det på en respektfull måte. Ja, ikke klage, men gi tilbakemelding. Ja, ikke klage, men gi tilbakemelding. Nettopp. Kanskje hun ikke er klar over det selv. Nettopp. Kanskje hun ikke er klar over det selv. Eller vi kan spørre om hun kan gå litt saktere gjennom stoffet. Eller vi kan spørre om hun kan gå litt saktere gjennom stoffet. Det hadde hjulpet mye. Det hadde hjulpet mye. I mellomtiden må vi kanskje jobbe litt mer på egen hånd. I mellomtiden må vi kanskje jobbe litt mer på egen hånd. Ja, se videoer eller gjøre ekstra oppgaver. Ja, se videoer eller gjøre ekstra oppgaver. Det er ikke ideelt, men vi har ikke så mange valg. Det er ikke ideelt, men vi har ikke så mange valg. Sant, vi må jo bestå faget uansett. Sant, vi må jo bestå faget uansett. Kanskje vi kan jobbe sammen etter skolen? Kanskje vi kan jobbe sammen etter skolen? Det hadde vært bra. Da kan vi forklare ting til hverandre. Det hadde vært bra. Da kan vi forklare ting til hverandre. Ja, det pleier å hjelpe. Ja, det pleier å hjelpe. Ok, la oss prøve det. Ok, la oss prøve det. Håper det blir bedre etter hvert. Håper det blir bedre etter hvert. Ja, vi får gjøre det beste ut av situasjonen. Ja, vi får gjøre det beste ut av situasjonen. Enig. Vi snakkes senere. Enig. Vi snakkes senere. Vi snakkes. Vi snakkes. Hendelsen i går. Hva var det som skjedde i går egentlig? Jeg hørte det ble litt kaos. Hva var det som skjedde i går egentlig? Jeg hørte det ble litt kaos. Litt kaos? Det var helt kaos. Du skulle vært der. Litt kaos? Det var helt kaos. Du skulle vært der. Ok, nå må du forklare. Ok, nå må du forklare. Vi startet rolig, bare noen fra klassen som møttes. Vi startet rolig, bare noen fra klassen som møttes. Og så gikk det ikke rolig lenger? Og så gikk det ikke rolig lenger? Nei, flere folk dukket opp, og plutselig var det fullt av russ overalt. Nei, flere folk dukket opp, og plutselig var det fullt av russ overalt. Klassisk. Hva skjedde videre? Klassisk. Hva skjedde videre? Musikk, dansing, og så begynte noen med knuter. Musikk, dansing, og så begynte noen med knuter. Å nei, det pleier aldri å ende bra. Å nei, det pleier aldri å ende bra. Nettopp, noen tok det litt for langt. Nettopp, noen tok det litt for langt. Hvordan da? Hvordan da? Bare unødvendig mye oppstyr. Folk ropte, og det ble ganske høylytt. Bare unødvendig mye oppstyr. Folk ropte, og det ble ganske høylytt. Jeg tipper naboene ikke var så fornøyde. Jeg tipper naboene ikke var så fornøyde. Nei, de klagde, og etter en stund kom politiet. Nei, de klagde, og etter en stund kom politiet. Seriøst? Seriøst? Ja, men de bare ba folk roe seg og dra hjem. Ja, men de bare ba folk roe seg og dra hjem. Hvordan reagerte folk da? Hvordan reagerte folk da? De fleste dro, men noen ville fortsette. De fleste dro, men noen ville fortsette. Typisk. Hva gjorde du? Typisk. Hva gjorde du? Jeg dro hjem, jeg var allerede sliten. Jeg dro hjem, jeg var allerede sliten. Sikkert lurt. Fikk du noe søvn? Sikkert lurt. Fikk du noe søvn? Ikke mye, kanskje 3 timer. Ikke mye, kanskje 3 timer. Og nå er du her på skolen? Og nå er du her på skolen? Så vidt, jeg klarer nesten ikke å holde øynene åpne. Så vidt, jeg klarer nesten ikke å holde øynene åpne. Var det verdt det, da? Var det verdt det, da? Både ja og nei. Det var gøy, men litt for mye. Både ja og nei. Det var gøy, men litt for mye. Det er vel russetiden oppsummert? Det er vel russetiden oppsummert?
Ja, akkurat sånn. Ja, akkurat sånn. Hva skjedde i russetiden i går? Hva skjedde egentlig i går? Du dro ganske tidlig fra skolen. Hva skjedde egentlig i går? Du dro ganske tidlig fra skolen. Du skulle vært der, det ble helt kaos. Du skulle vært der, det ble helt kaos. Seriøst? Hva skjedde? Seriøst? Hva skjedde? Vi dro ut med noen fra klassen, og så møtte vi en annen russegruppe. Vi dro ut med noen fra klassen, og så møtte vi en annen russegruppe. Ok, og så? Ok, og så? Plutselig begynte alle å danse, spille høy musikk, og stemningen ble helt vill. Plutselig begynte alle å danse, spille høy musikk, og stemningen ble helt vill. Høres ut som russetiden, ja. Høres ut som russetiden, ja. Ja, men så gikk det litt overstyr. Ja, men så gikk det litt overstyr. Hva mener du? Hva mener du? Noen begynte å gjøre knuter, og det ble litt for mye. Noen begynte å gjøre knuter, og det ble litt for mye. Å nei, hva slags knuter? Å nei, hva slags knuter? Litt sånne flaue ting. Jeg holdt meg unna, for å si det sånn. Litt sånne flaue ting. Jeg holdt meg unna, for å si det sånn. Skjønner. Ble det bråk? Skjønner. Ble det bråk? Ja, naboer klagde, og til slutt kom politiet. Ja, naboer klagde, og til slutt kom politiet. Seriøst? Seriøst? Ja, men det roet seg ganske fort. Ingen fikk store problemer. Ja, men det roet seg ganske fort. Ingen fikk store problemer. Hvordan kom du deg hjem da? Hvordan kom du deg hjem da? Jeg tok bussen. Helt utslitt. Jeg tok bussen. Helt utslitt. Jeg kan tenke meg det. Fikk du noe søvn? Jeg kan tenke meg det. Fikk du noe søvn? Nesten ikke. Kanskje 2 timer. Nesten ikke. Kanskje 2 timer. Og du er på skolen nå? Og du er på skolen nå? Så vidt jeg klarer det. Jeg er helt ødelagt. Så vidt jeg klarer det. Jeg er helt ødelagt. Var det verdt det, hva? Var det verdt det, hva? Jeg vet ikke helt, men det var i hvert fall en opplevelse. Jeg vet ikke helt, men det var i hvert fall en opplevelse. Typisk russetiden. Typisk russetiden. Ja, akkurat. Ja, akkurat. Delprøver og stress før eksamen. Jeg er helt stressa for tida. Vi har jo delprøver nesten hver uke. Jeg er helt stressa for tida. Vi har jo delprøver nesten hver uke. Jeg vet. Det føles som det aldri tar slutt. Hvordan ligger du an? Jeg vet. Det føles som det aldri tar slutt. Hvordan ligger du an? Ærlig talt, ikke så bra. Jeg prøver å henge med, men det blir litt for mye. Ærlig talt, ikke så bra. Jeg prøver å henge med, men det blir litt for mye. Samme her. Jeg føler at jeg leser hele tiden, men får ikke nok ut av det. Samme her. Jeg føler at jeg leser hele tiden, men får ikke nok ut av det. Akkurat. Jeg bruker mange timer, men husker nesten ingenting etterpå. Akkurat. Jeg bruker mange timer, men husker nesten ingenting etterpå. Kanskje det handler om hvordan vi leser, ikke bare hvor mye. Kanskje det handler om hvordan vi leser, ikke bare hvor mye. Hva mener du? Hva mener du? For eksempel å ta pauser, repetere stoffet, og ikke bare lese gjennom alt en gang. For eksempel å ta pauser, repetere stoffet, og ikke bare lese gjennom alt en gang. Det gir mening. Jeg pleier å pugge kvelden før prøven. Det gir mening. Jeg pleier å pugge kvelden før prøven. Ja, det funker kanskje kortsiktig, men ikke i lengden. Ja, det funker kanskje kortsiktig, men ikke i lengden. Sant. Jeg merker at jeg blir helt utslitt av det også. Sant. Jeg merker at jeg blir helt utslitt av det også. Jeg også. Jeg får nesten ikke tid til å slappe av lenger. Jeg også. Jeg får nesten ikke tid til å slappe av lenger. Har du begynt å tenke på eksamen?
Har du begynt å tenke på eksamen? Litt, men jeg prøver å ikke få panikk. Litt, men jeg prøver å ikke få panikk. Jeg får allerede litt panikk, hvis jeg skal være ærlig. Jeg får allerede litt panikk, hvis jeg skal være ærlig. Det er forståelig, men vi må ta det steg for steg. Det er forståelig, men vi må ta det steg for steg. Kanskje vi burde lage en plan? Kanskje vi burde lage en plan? Ja, en realistisk plan, ikke noe vi ikke klarer å følge. Ja, en realistisk plan, ikke noe vi ikke klarer å følge. Godt poeng. Jeg lager alltid planer, men følger dem aldri. Godt poeng. Jeg lager alltid planer, men følger dem aldri. Samme her. Vi må være litt mer disiplinerte. Samme her. Vi må være litt mer disiplinerte. Kanskje vi kan lese sammen av og til? Kanskje vi kan lese sammen av og til? Det hadde faktisk hjulpet. Da kan vi holde hverandre ansvarlige. Det hadde faktisk hjulpet. Da kan vi holde hverandre ansvarlige. Å forklare ting til hverandre hvis vi ikke forstår. Å forklare ting til hverandre hvis vi ikke forstår. Nettopp. Det er ofte lettere å lære sammen. Nettopp. Det er ofte lettere å lære sammen. Ok, da prøver vi det. Vi kan starte i morgen. Ok, da prøver vi det. Vi kan starte i morgen. Avtale. Kanskje vi faktisk får litt kontroll før eksamen? Avtale. Kanskje vi faktisk får litt kontroll før eksamen? La oss håpe det. Jeg orker ikke mye stress nå. La oss håpe det. Jeg orker ikke mye stress nå. Enig. Nå trenger vi en pause. Skal vi ta noe å spise? Enig. Nå trenger vi en pause. Skal vi ta noe å spise? Ja, det fortjener vi virkelig. Ja, det fortjener vi virkelig. Definitivt. Definitivt. Deltidsjobb etter skolen. Jobber du fortsatt etter skolen? Jobber du fortsatt etter skolen? Ja, jeg har deltidsjobb på en butikk 3 kvelder i uka. Ja, jeg har deltidsjobb på en butikk 3 kvelder i uka. Hvordan klarer du å kombinere jobb og skole? Hvordan klarer du å kombinere jobb og skole? Ærlig talt, det er ikke alltid like lett. Jeg blir ofte ganske sliten. Ærlig talt, det er ikke alltid like lett. Jeg blir ofte ganske sliten. Det skjønner jeg. Får du tid til lekser? Det skjønner jeg. Får du tid til lekser? Jeg prøver, men noen ganger må jeg utsette dem til helgen. Jeg prøver, men noen ganger må jeg utsette dem til helgen. Det høres litt stressende ut. Det høres litt stressende ut. Ja, spesielt når vi har prøver eller mye innleveringer. Ja, spesielt når vi har prøver eller mye innleveringer. Hvorfor begynte du å jobbe egentlig? Hvorfor begynte du å jobbe egentlig? Jeg ville tjene egne penger og bli litt mer selvstendig. Jeg ville tjene egne penger og bli litt mer selvstendig. Det gir jo mening. Hva bruker du pengene på? Det gir jo mening. Hva bruker du pengene på? Litt av hvert. Sparing, klær, og noen ganger bare ting jeg har lyst på. Litt av hvert. Sparing, klær, og noen ganger bare ting jeg har lyst på. Angrer du noen gang på at du tok jobben? Angrer du noen gang på at du tok jobben? Noen dager, ja. Spesielt når jeg er helt utslitt. Noen dager, ja. Spesielt når jeg er helt utslitt. Jeg kan se den. Men det er vel også positivt? Jeg kan se den. Men det er vel også positivt? Absolutt. Jeg lærer mye om ansvar og hvordan det er å jobbe. Absolutt. Jeg lærer mye om ansvar og hvordan det er å jobbe. Har du faste vakter? Har du faste vakter? Ja, men noen ganger blir jeg spurt om å jobbe ekstra. Ja, men noen ganger blir jeg spurt om å jobbe ekstra. Sier du alltid ja,
Sier du alltid ja? Ikke alltid. Jeg må prioritere skolen også. Ikke alltid. Jeg må prioritere skolen også. Det er smart. Skolen må jo komme først. Det er smart. Skolen må jo komme først. Enig. Jeg prøver å finne en balanse. Enig. Jeg prøver å finne en balanse. Har du noen tips til meg? Jeg vurderer å skaffe meg jobb. Har du noen tips til meg? Jeg vurderer å skaffe meg jobb. Tenk nøye gjennom hvor mye du faktisk orker. Ikke ta på deg for mye. Tenk nøye gjennom hvor mye du faktisk orker. Ikke ta på deg for mye. Godt råd. Jeg vil ikke bli helt overveldet. Godt råd. Jeg vil ikke bli helt overveldet. Nettopp. Det er viktig å ha litt fritid også. Nettopp. Det er viktig å ha litt fritid også. Sant. Ellers går man fort lei. Sant. Ellers går man fort lei. Akkurat. Men hvis du finner riktig balanse, er det verdt det. Akkurat. Men hvis du finner riktig balanse, er det verdt det. Ok, jeg skal tenke på det. Ok, jeg skal tenke på det. Gjør det, og si fra hvis du trenger hjelp med å søke jobb. Gjør det, og si fra hvis du trenger hjelp med å søke jobb. Takk, det setter jeg pris på. Takk, det setter jeg pris på. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Gruppeprosjekt som ikke funker. Hvordan går det med gruppeprosjektet deres? Hvordan går det med gruppeprosjektet deres? Helt ærlig, ikke særlig bra. Det føles som om jeg gjør nesten alt alene. Helt ærlig, ikke særlig bra. Det føles som om jeg gjør nesten alt alene. Seriøst? De andre hjelper ikke til? Seriøst? De andre hjelper ikke til? Ikke nok i hvert fall. En svarer sent, og den andre gjør nesten ingenting. Ikke nok i hvert fall. En svarer sent, og den andre gjør nesten ingenting. Det er skikkelig frustrerende. Har du sagt fra? Det er skikkelig frustrerende. Har du sagt fra? Litt, men jeg føler ikke at de tar det helt på alvor. Litt, men jeg føler ikke at de tar det helt på alvor. Det er jo urettferdig. Et gruppeprosjekt skal fordeles likt. Det er jo urettferdig. Et gruppeprosjekt skal fordeles likt. Nettopp. Nå sitter jeg igjen med mesteparten av arbeidet, og fristen nærmer seg. Nettopp. Nå sitter jeg igjen med mesteparten av arbeidet, og fristen nærmer seg. Hva er det som gjenstår? Hva er det som gjenstår? Vi må fortsatt skrive ferdig presentasjonen, finne kilder og øve til framføringen. Vi må fortsatt skrive ferdig presentasjonen, finne kilder og øve til framføringen. Det er jo ganske mye. Dere kan ikke fortsette sånn. Det er jo ganske mye. Dere kan ikke fortsette sånn. Nei, jeg vet. Jeg begynner å bli ganske stressa. Nei, jeg vet. Jeg begynner å bli ganske stressa. Jeg hadde tatt det opp direkte med gruppa. Ikke aggressivt, men tydelig. Jeg hadde tatt det opp direkte med gruppa. Ikke aggressivt, men tydelig. Ja, kanskje jeg må det. Jeg kan ikke dra lasset alene heller. Ja, kanskje jeg må det. Jeg kan ikke dra lasset alene heller. Akkurat. Du kan si noe sånt som «Vi må fordele oppgavene bedre, ellers blir dette vanskelig å bli ferdig med». Akkurat. Du kan si noe sånt som «Vi må fordele oppgavene bedre, ellers blir dette vanskelig å bli ferdig med». Det høres faktisk ganske greit ut. Det høres faktisk ganske greit ut. Og hvis ingenting endrer seg, bør du si fra til læreren. Og hvis ingenting endrer seg, bør du si fra til læreren. Jeg har tenkt på det, men jeg vil ikke virke som en som klager. Jeg har tenkt på det, men jeg vil ikke virke som en som klager. Det handler ikke om å klage, det handler om at situasjonen ikke fungerer. Det handler ikke om å klage, det handler om at situasjonen ikke fungerer. Ja, det er sant.
Læreren burde jo vite hvordan det faktisk går. Ja, det er sant. Læreren burde jo vite hvordan det faktisk går. Nettopp. Ellers ser det bare ut som om alle har bidratt like mye. Nettopp. Ellers ser det bare ut som om alle har bidratt like mye. Og det er jo ikke tilfellet i det hele tatt. Og det er jo ikke tilfellet i det hele tatt. Har dere laget en konkret plan for hvem som skal gjøre hva? Har dere laget en konkret plan for hvem som skal gjøre hva? Ikke ordentlig. Vi snakket litt om det, men ingen fulgte det opp. Ikke ordentlig. Vi snakket litt om det, men ingen fulgte det opp. Der har du kanskje problemet. Uten en tydelig plan blir det fort kaos. Der har du kanskje problemet. Uten en tydelig plan blir det fort kaos. Vi er enige. Vi burde ha fordelt oppgavene med en gang. Vi er enige. Vi burde ha fordelt oppgavene med en gang. Bedre sent enn aldri. Send en melding i dag, og vær konkret. Bedre sent enn aldri. Send en melding i dag, og vær konkret. Jeg skal gjøre det. Jeg må bare være tydelig uten å høre sur ut. Jeg skal gjøre det. Jeg må bare være tydelig uten å høre sur ut. Det går fint. Bare vær saklig. Ingen kan forvente at du skal gjøre alt alene. Det går fint. Bare vær saklig. Ingen kan forvente at du skal gjøre alt alene. Sant. Jeg trengte faktisk å høre det. Sant. Jeg trengte faktisk å høre det. Sånn er det noen ganger med gruppeprosjekter. Enten funker det bra, eller så blir det full katastrofe. Sånn er det noen ganger med gruppeprosjekter. Enten funker det bra, eller så blir det full katastrofe. Haha, ja, dette er definitivt nærmere katastrofe enn samarbeid. Haha, ja, dette er definitivt nærmere katastrofe enn samarbeid. Jeg håper det ordner seg. Jeg håper det ordner seg. Takk. Jeg også. Takk. Jeg også.